Ok, velkommen tilbake igjen. Vi fortsetter med koordinatsystemet, og nå er vi kommet til noe som kalles for parallellforskyvning. Parallelltuella. Parallellforskyvning. Parallellforskyving, det er jo egentlig å flytte en ting uten å rotere på den eller speile den. Så jeg kan tegne en figur, eller la oss si en firkant i koordinatsystemet, og vise hvordan man parallellforskyver den. Så jeg velger å tegne en firkant som har de her punktene som koordinater. Hvis du ser det merket over. Jeg kaller den for A. Den for B. Den for D, man går mot sola rundt den her, A, B, C, og så D. Og skal se nå på nødvendig utstyr når man holder på med parallellforskyvning og rotasjon og sånt. Og det ene er jo denne gradskiva. Andre er en god linjal, helst en på 30 cm, sånn som den her. Vi trenger en passer. Og vi trenger en blyant av noe slag. Det er da de verktøyene man trenger ellers også i konstruksjon. Pass på at blyanten er litt spiss. Jeg kommer ikke til å følge det rådet her, fordi at det skal være tydelig på videoen hvordan ting blir gjort. Ok. Bruk linjalen da til å tegne linjestykkene i denne figuren. Sånn at jeg får en firkant ABCD. Og kanskje du husker fra det du har lært om firkanter at en firkant som har like lange sider, der alle vinklene er 90 grader, den kalles for et kvadrat. Det her er da et kvadrat, kvadratet ABCD.